Lantanens kasinoshow. Radio Lantanens kasino. Hvilken afrikansk stat har vært en selvstendig republikk? Det er liksom du skal finne ut av. Hvor mange stater er det i USA da? Jaha, da må det være en av de. Det var mange muligheter, hører du. Ja. Men det går jo bare til. Ja, nettopp. Velkommen til et besøk hos Nærradioen, og det er ikke hvilket som helst nærradio vi har avlagt et nattlig besøk hos. For klokken den har passert midnatt, bare med noen få minutt. Her er den populære kveldsradioen slutt, og i kveld har mange, mange lyttere ringt inn, og de har vunnet både kulepenner, de har vunnet sjokoladebiter og mange andre artige premier. Hvilken nærradio vi har besøkt? Jo da, vi befinner oss hos Radio Lanternen på Randaberg. Selv om nærradioen sender for Randaberg, så når senderen faktisk mange, mange mil utover. Denne radioen har lyttere til og med i Haugesund, langt ut på Jæren i Ryfylke, for ikke snakke om selve Stavanger. Primus motor bak denne populære radioen, det er Arnt Gunnsted. Ja, du lytter altså på Radiolanternen, FM 107,2 MHz på FM-båndet, og klokka den er altså 11:45, og det er altså tirsdags natt, og det vil si natt til onsdag faktisk. I det vi skal høre litt på Svein Ingvars og Meldin, som heter En drøm om våren. Vær med i kveld! I nærradioen så betyr musikken svært mye. Og der har også Arnt Gunnsted i Radio Lanternen satset på noe helt spesielt. Hva musikk er det egentlig du satser på her? Her går det vel på det som vi kaller for voksenmusikk. Altså alt fra 60-70-tals musikk oppover. Og ja, gammel rock, pop, gammeldans, country. Det er hele tatt det som den voksne gruppen vil høre på. Da regner jeg vel fra en par og 20 år oppover. Hvis vi tar en titt i platene her, så finner vi, som vi ser, 20 years of popular music. Dean Martin blant annet. Ja. Everybody loves somebody. Ja. Populær. Kjempeflott musikk. Gamle Pussycats med George og Mississippi. Pat Boone. The New Seeker sa vi her. Ja, i det hele tatt så kan man si at musikkstilen den er temmelig spesiell. Nå fant vi også Michael Jackson inne her. Jeg vet ikke om det er en LP du skal kaste på boss, eller? Passer. Nei, vi har jo som sagt ungdomsprogrammet da, en gang i uke hver fredag i 2 timer, og vi må jo ha litt for de også. Mm. Det er jo klart at vi isolerer oss jo ikke helt, men stort sett 24 timer i døgnet så går det på voksenmusikk. Da avbryter vi programmer som vi har annonsert for ungdom da. Men nå er CD på vei inn, og du fortalte meg tidligere at annen hver sang omtrent som ble spilt på Radio Lanternen, det var nå CD. Det er riktig. Men vi klarer ikke å unngå å spille platene likevel, for det er jo der vi finner gullkornet. Vi har jo da nå i mange år kjørt et program som heter Plater med støv på, og det er jo alltid fra Einar Rose til, ja, det er det du ser her. Hva er det som er de største ønskefavorittene på Radio Lanternen i dag? Hva er det folk vil høre mest? Ja, det er utvisende tysk musikk. Tysk musikk? Tysk musikk av alle ting, ja. Men tysk musikk, det kan gjerne bli ensformelig for oss å spille det, på grunn av det at det er ikke sånn du får kjøpe i hver platebutikk.
som benytter anledningene når lytterne er ute og reiser, så er det alltid en tyske CD eller tyske plater med seg tilbake igjen. Det vet alle lytterne om, og de er veldig flinke å være observante når de er ute og reiser og skaffer oss tysk musikk. Vi har for eksempel her borte to hele rader med bare tysk musikk. Og der er det mange. Der har du blant annet Günter Gabriel. Og det er jo klart det når du får for eksempel «Oh Long Som Me» på tysk, og «500 Miles From Home» på tysk, og «Adios Amigos» og dette her, så er det litt spesielt, altså. Det er det. Du er fra populært blant tyskere bosatt her i distriktet. De må jo bli ganske... Det må være. De må synes det er kjempekjekt å høre sin egen musikk. Ja, vi prøver faktisk for å være litt sånn, hva skal man si, internasjonale. Hver mandag, blant annet, mellom 11 og 12, så har vi en time med bare fransk musikk. Og det skyldes jo det at vi har jo veldig mange fransktalere rundt oss her på Lanternen. Vi har jo Elf-fasen, da med Elf, og der er det jo mye franskmenn, og de har altså Lanternen på full guffe hver mandag nå, mellom klokka 11 og 12. Ja, Arnt Gunsted, hva sier du om nærradions fremtid? Er det noe håp for denne bransjen etter vi har fått P4 og P3 og TV2 og masse kabeltilbud på kabelnettet? Ja, jeg vil si det. Vi hadde jo en liten spørrerunde som eier lokalpressen her hadde. Og da ringte de blant annet til oss og de fleste nærradioene. Men på det tidspunktet så var det ikke veldig godt for oss å svare på, for vi har ikke vært med på så veldig mange MMI-undersøkelser, men de vi har vært med på, der har vi jo bare gått opp i lytterantall. Så det er faktisk ikke godt for meg å svare på, men det er jo klart det at litt vil vi jo tale for de også, men P4 er jo nytt. Så jeg velger å se når P4 er vår i stund, hvordan det vil utsatte seg. Alt som er nytt er spennende. Så du tror at de lytterne nærradioen eventuelt har tapt ved de nye radiokanalene, de kommer tilbake til nærradioen igjen etter hvert? Det tror jeg, og jeg har ikke merket noen ting, i alle fall av de faste lytterne som blir ringet inn til oss og sånne ting, så... Ja, jeg holder på å si hvor mye på ordet på det stedet, ja. Så jeg har ikke inntrykk av det, altså. Og lytterne, de støtter opp med penger, og de gir deg plater og er med og virkelig bekker opp her hele veien. Og det tror vi fortsetter også. Det tror jeg. Plater har vi fått ganske mye av lytterne, og det skyldes det at de har en ganske utrolig måte de sier det på. Det synes vi jo veldig koselig, det må jo smile hver gang. Det er jo mange sitter med mange plater hjemme, og etter de har oppdaget denne radioen, så har de et problem, og det er at de får ikke spille platene. Så hvis de skal høre sine plater, så vel, da er det bare en ting å gjøre, det er å gi dem denne radioen, for da får de høre dem. Det er liksom det argumentet de har. Det er jo koselig. Det var altså vårt besøk hos Radio Lanternen. Nå håper jeg dere har fått litt mer opplysninger om hvorledes det er i en nærradiostasjon i Stavanger. Hektisk miljø. Veldig hardt økonomisk til sine tider, men vi tror nok at nærradioen litt etter litt vil ha sin misjon, og ikke minst også vil makte de økonomiske løftene etter hvert. Vi ønsker i hvert fall Arnt Gunsted og Radio Lanternen lykke til videre i sin drift.